Ok, det siste oppgaven nå. I neste uke tenkte vi bare skulle repetere. Vi skal se litt på litt variable og prosedyrer, subber, funksjoner, overføringer, verdier og så videre. Og så se på litt kode. Men dette er også den siste oppgaven vår. Vi skal lage et matteprogram som tester eleven i praktisk regning. Og det er også et nyttig program, selvfølgelig. Vi skal gi regnestykker. Så eleven skal oppgi fornavn. De får få 10 regneoppgaver. De legger inn svaret. Du får 1 poeng for riktig svar, 0 for feil. Etter alle oppgavene skal du gi en vurdering ut fra hva de har klart. Med litt fargekoder bak. Så litt sånn stash. Så ganske enkelt. 3 pluss 4. 35 pluss 64. Ganging, deling, pluss, minus. Og så er det jo klart at det er lettere å regne det regnestykket enn det, så læreren skal få lov til å oppgi tallområdet. Forskjellige tallområder. For eksempel her. Vi skal generere tilfeldige tall, slik at vi ikke får samme oppgaven hver gang. Og da skal vi bruke RND. Og hvis dere klarer å lese det her, så, ja, det her er ikke basic og ikke VBA, det ligner litt. Men poenget er formelen er RND gir oss tilfeldige tall mellom 0 og 1. Hvis vi ganger med 6, så får vi tilfeldige tall mellom 0 og 6. Det vil si vi får et desimalt tall, men når vi omgjør til integer, så får vi et tall mellom 0 og 6. 0 og 5 egentlig får vi den på kort vel. Så legger vi til 1, og da får vi 0 og 6. Int på kort av Visual Basic. Hva? Ja, kamera er på. Jeg har for en gang skyld klart å trykke på knappen. Der er det en forkortelse for integer? Ja. Men trenger du å ha C int da egentlig? Nei, vent litt. Int er en konvertering. Som tror jeg fjerner decimalen. For her får du et tall mellom, altså RND gir et tall mellom 0 og 1, litt under 1 da. Og hvis vi ganger med 6, så får vi et, kanskje 5,99 som det høyeste tallet. Men når det blir int, så blir det 5. Og så legger vi til 1, så får vi 6. Den der er ikke jeg helt sikker på er nødvendig. Den tror jeg ikke er nødvendig. Nei. Men det her vil ikke basic ikke VBA, så vi bare klipper inn. Men vi skal lage til lignende. Problemet med den random-generatoren er at når vi kjører programmet 10 ganger, så vil vi selvfølgelig få samme talsekvens de 10 gangene.
på programmene er jo deterministiske. Altså det den gjør, den kjører gjennom sånne tilfeldige tallprosedyrer. Og så får du ut et tilfeldig tall. Men det starter jo likt hver gang. Sant? Derfor så kaller du den funksjonen her randomize. Vi må skrive call randomize VBA. Og den gir oss en tilfeldig startverdi. Det jeg gjorde når jeg skrev sånn tilfeldig en gang i tiden, det var at jeg tok den, jeg ga brukerne et spørsmål, og så tok jeg antall mikrosekund fra brukeren fikk spørsmålet til han svarte. Det var min seed på en sånn random generator, fikk jeg tilfeldig tall. Sant? Nå viser det seg, men det er en helt annen sak, at denne der RND-generatoren på en vanlig PC er såpass dårlig at han lager mønstre, og siden han lager mønstre, så kan man bruke det for å knekke koder, for når du bruker ofte tilfeldig generator for å lage sånne tilfeldige talsekvenser, så du gjør på med CSR-koden og sånne ting, sånn, så du XOR'er med og sånn som vi holder på med, og da kan du bruke det her til å dekode. Så ved den siste stortingsvalget, så viste det seg at de hadde den kryptografien de brukte i forbindelse med valget, den holdt ikke. På grunn av de dårlige random-generatorene på PC, så var det mulig å knekke det der. Men det er en annen sak. Ok, nå skal vi analysere det her. Vi må nå ha en tabell. Og den må fortelle oss hva slags begrensninger vi har på tallene. Og det er litt avhengig av hva slags gangestykker vi har. Men her kan læreren legge inn, og selvfølgelig hvis vi skulle lage kommersielt program, så ville vi ha et årsklasse, sånn, første, andre, tredje, fjerde klasse. Og så satt du grensene for hva de skulle takle på forskjellige nivå. Men vi må sette inn, vi må i hvert fall fortelle hva slags regneark vi har. Regneart. Og det kan for eksempel være pluss, minus, sånn. Gange, hele. Det var de vi har, vi fire. Ok, og så har vi minste tall, minimum, maksimum. Så det må vi ha for hver regneart. Så vi kan jo anta at vi legger det i en egen tabell, så det blir en post, og så kommer neste post her med en nytt regneart-tabell. Regneart kaller vi det. Den forteller tre verdier, tre attributter. Først forteller den hvilken regneart vi har, og så min og maksverdi som vi skal generere. Da har vi grunndata. Vi skal ikke registrere noen data om elevene. Da må vi søke datatilsynet om hjelp, så det gidder ikke vi. Så det ligger bare i hurtiglageret. Ok, så de skal oppgi navn. Stadig brukes eksempel her. Ok, og når vi får en keras return på den, en update på den. Ja, vi kan egentlig ha en, da viser neste regnestykke automatisk når vi har fylt ut den. Kan vi vise neste regnestykke, og det kan for eksempel være 3 pluss 5 er lik. Og så har vi et felt her, der eleven kan taste inn svaret. 8. Og så har vi en update på den, og hvis det er rett, så får du pluss 1 poeng, og hvis det er feil, så får du 0. Så må vi kanskje ha en poengsum her, for å ha en P. Det skal vi gjøre 10 ganger, og så når vi er ferdig, så skal du skrive ut resultatet. Tatt vurdering, sant? Du er flink eller ikke flink. Så dette er en oppgave som stort sett gjøres i hurtiglager. Egentlig er det en skitenkel, men programmet er flott. Vi kan jo gi det til ungene eller barnebarn, eller hvem det måtte være. Yes, så nå skal vi programmere. Jeg tror ikke trenger vi analyse. Ja, hva skal vi plassere det her? Kan vi plassere i en variabel som heter V1? Den kan vi kalle opp for operator, fint ord. Og den kan hette V2, og den kan hette R for resultat. Og de to skal være låst, brukeren får ikke lov å endre de. Da har vi alt vi trenger. Og så må vi selvfølgelig regne ut resultatet, og så må vi sjekke at det er rett. Men det tar vi underveis. Nei, denne her skal vi takle.
Vi må ha den lille tabell. Det er enklere å gjøre det her. Vi går gjennom hele prosessen i Access for å lage en ny fil. Vi kaller det matteprogram. Vi deleter noe som ikke vi trenger her. Ja da. Yes. Og så kunne vi kanskje kunne gi det et fint navn. Det var Options. Current database. Sjekk bestillingen. Det var ikke det vi matte på. Da har vi fått navn og alt. Jeg tror det er fjent den, nei. Hvorfor ikke han? Nei. Ja, permanent delete. Ja, jeg må tilbakeklikke. Det var en feil her. Han oppdaterte ikke seg. Nei. Jeg forstår meg ikke på den 10-versjonen her. Nå forsvant den. Det er, ja, kanskje vi skal lage tabell først. Create table design. Og vi skal ha tabellregneark. Vi skal ha altså et regneart. Og det er tekst. Og egentlig lengden på den teksten ett tegn. Og så skal vi ha minstetall. Minste kan vi skrive så vi vet hva vi gjør. Og vi opererer kun med heltall. De har ikke lært det som mål enda. Ja, ja, vi kan ha. Og største. Og det er også en number. Da har vi det vi skal ha. Den skal hete regneart. Ja, vi gir ikke bry oss. Altså, her er jeg alltid svart nei, sant? Men som det står her, highly recommended. Det blir mye kjappere å slå opp i databasen hvis du har en primary key. Så har du et studentnummer, personnummer. Her er jo regneart. Det skal jo bare være en sånn for hver regneart. Og da kan det hende at denne lærer, vet du, vi kan ikke stole på de. Hiver inn masse plusser, sant? Nedover, så blir rot. Så normalt skal jeg skrive ja i sånne tilfeller. Men når jeg alltid skriver nei, er at når du ligger og tester, så er det herk å ha denne primary key. Sånn at ofte når jeg skal lage noen data i en tabell, bare for testing, så lager jeg tre elementer, så kopierer de tre ganger inn, så har jeg ni elementer. Men da vil jeg hele tiden si, aha, dobbelt primary key, det er feil, Kai, det er feil, du får ikke lov å gjøre det der, sant? Så det der kan man sette endre på etterpå. Og det er jo det fine med Access. Du kan endre på hva du vil ettertid. Bordet fanger ikke. Så jeg pleier å gjøre det helt til slutt, så setter jeg på sånne primary key når jeg lager sånne proffe applikasjoner. Men vi sier nei nå, for da kan vi lage enklere testdata. Så. Nei, jeg tror han har gått helt i. Jeg tror jeg også skal si. Så nå vet du, jeg måtte ut og inn for å få han til å rydde opp. Det er bare tull, man kunne også lette ting uten han skal bli forvirret. Regneart, skal vi se. Vi har pluss. Og vi lar tall gå fra 100. Nei, fra 1 til 100. Problemet er at vi skal ta riktig tall i hodet. Da må vi hente kalkulator, så vi må ha enkle ting her. Minus minste 1. Ja, vi kan tillate opp til 100 der også. Ganging er mye verre. Minste 1, 20, og divisjon, ja, vi skriver 20 der også. Yes, vi har bare et utgangspunkt. En liten ting som det stod i oppgaven der, det vet ikke om det stod. De her folkene her kan ikke noe om decimaler, så divisjon må ende opp med en heltall. Så 10 delt på 5,
Det går bra, for svaret blir 2. Men 10 delt på 3 kan vi ikke ha. Da må vi ha 9 delt på 3. Men det fikser vi. Kan fikser vi det forresten? Det er mange måter å gjøre på en måte, så ta 2 tilfeldige tall, og så dividere. Får du en decimal, så finner du 2 nye tilfeldige tall, inntil du kommer opp med et helt tall. Det er en dumme løsning. Den smarte løsningen er at du genererer et tilfeldig tall for B1 opp, og den med divisjon, B2 er lik B3. Normalt så vil vi legge inn, hvis det var pluss, så legger vi inn 3 der, 5 der, hvis beta svaret skal være 8. Men nå kan vi legge inn 10 der, og så genererer vi et tall her. Vi jukser det et tall, så for eksempel 3. Og så tar vi, nei, vent litt, vi genererer 10 der, og 3 der. 3 ganger 10, det er 30, og så legger vi inn 30 der, og så viser vi bare ikke den. Sånn. Så vi jukser akkurat der. Da kan vi lage dette her, create vårt form design. Men altså sånne ting som så det at den ikke fjerner det som er deleted, det er ikke akseptabelt altså. Fordi at når du sitter og skal holde på med veldig mange skjemaer, veldig mange tabeller, så kan det bli veldig forvirrende at det ligger igjen noe gammelt ruster. Kanskje endrer du navnet på en tabell, kanskje legger du inn en ny tabell med samme navn, og så ser du noe tull med kopieringen. Jeg forstår ikke hvorfor det er mulig at det er et eller annet tull når jeg kjører på denne virtuelle serveren. Men jeg har hørt litt skept. Altså en del som er litt skeptisk i de nye versjonene. For den 2003-versjonen, den har, altså Microsoft har aldri laget Access, de kjøpte Access fra et firma. Og de tror de gjorde 98 eller 99. Og så 2003-versjonen er skikkelig god. Så det er igjen et sånn diskusjon om når skal man skifte operativsystem, når skal man skifte programvare. Ikke før du må, sier jeg. Jeg kjører XP på maskinen min fortsatt. Jeg har tenkt å være den siste som kjører XP. Nei, jeg kjører Windows 7 på alle andre maskiner, men jeg synes kanskje XP er litt bedre søkemuligheter. Men så er jeg inne i sånne ting som jeg opplever aldri i 2003, altså. Og så er det det at når du er vant til et produkt, så er det herk å skifte ting, altså spesielt sånn i programmering, fordi at du all konsentrasjonen din gå på det du holder på å programmere, sant? Og det er litt som å skrive et artikkel. Når jeg sitter og skriver, så tenker jeg på hva neste ord skal være neste setning. Men du må jo samtidig ha strukturen i hodet. Sant? Så når du sitter og skriver på en avisartikkel eller en bok eller et eller annet, så jobber du her, og det her er det tegn. Så du ikke tenker så mye på, men du tenker litt på hva slags ord du skal bruke. Tenker litt på setninger på et nivå her, men samtidig må du tenke struktur. Så du må liksom ha høyet i hele den delen der. Og det du ikke har kapasitet til å tenke på der, det er hvor denne menyen egentlig blitt av, og hvor finner jeg printkommandoen og alle sånne ting. Og det er enda verre programmering, for da blir det hele mye fastere. For i en notat så kan jeg selvfølgelig skrive en artikkel, og så har jeg et dårlig struktur, så kan jeg fikse på strukturen. Men det å fikse på strukturen i programmering, det er kostbart. Og jeg må jo se at når jeg sitter og programmerer, så ender jeg stadig struktur. Nå for eksempel, det er oppgående så lett, så vi kan gjerne ta en del sånne bisetninger her. I denne møbelfabrikken, det er masse interessante oppgaver der. Men de som tegner, de tegner kanskje et kontor i den båten. Så legger de ut bord her. Sånn. Og så har de kanskje et bord sånn her. Og så har de et bord der, og et bord der. Et eller annet sånt. Så har de egentlig fått 1, 2, 3 kontorplasser. Og det der tar lang tid, for de må tilpasse lengden på de bordene, sant? Her får de et, egentlig så, hvis du har et mål, så er det eksempelet, så går det sånn. Og så går det sånn. Og så et bittelite bord her. Nei, det kan ikke de gjøre. Men så vil de gjerne beholde den lengden der, for det er veldig greit å bruke platene godt ut. Så det er maks størrelse på bord. Og så må de sitte og tilpasse de to og flytte den opp dit, så det begynner å se litt pent ut og sånne ting. Så det jeg lager nå er et program som legger ut sånne ting som det der, så vi kan manipulere på og styre med, og så kan vi lage en tegning på grunnlag av det, så det blir mye mer automatikk.
For før kunne de kanskje bruke en dag på en sånn tegning, så jeg tenker vi skal kanskje klare det på 10 minutter, eller et eller annet sånt. Og da første løsning jeg hadde, helt frem til i dag tidlig, så er det her bokser i Access. Tekstbokser. Ikke dumt å bruke. Jeg har et annet program som lager for samme firma. Kanskje jeg skal vise det i morgen. Så der bruker jeg disse tekstboksen til å vise hvordan vi skal kappe plater. Kjempefint. Men vi har ett problem her som heter skalering. Båten er stor, kontoret er stort, skjermen er liten. Du må skalere ned. Og så må du kunne endre på skaleringen. Og da får du mye sånn desimalproblemer. Så jeg var så flott, jeg hadde et objekt her, og så brukte jeg den der Mi Controls. Og hver av de her heter, den heter O1, O2, O3, objekt, og en integer som er nummer. Kjempelurt, vet du, du kan gjøre det her, vet du, at du kan referere til sånne felt. Og den hadde en left og en right og en height og så videre, kjempelurt. Men så opptatt jeg at, herregud, hvis han endrer på en verdi her, sier det her skal være enklere litt lengre, det her så må jeg skalere om, og da får jeg noe rot med verdiene mine, da blir alt decimaler. Så nå har jeg tatt vekk hele det der, nå er det her blitt et array. Array av objekter. Det er hvert objekt. Så alle data ligger i arrayet. Så da i programmet mitt bygger jeg opp en virtuell, abstrakt verden. Det er hvert bord, bare representert med lengde, bredde og x- og y-posisjon. Og da slipper jeg skalering. For hvis båten er lang og kontoret er stort, så la jeg målet ligge der. Sant? Jeg har lang verdi, så jeg kan jo lage kontor som går hele Moldefjorden om jeg vil. Så det er ikke noe problem. Men så bør vi helst vise på skjermen hva de gjør. Og da har jeg nå sett et tegn helt til slutt. Call-tegn, en liten sub, og den går gjennom alle objektene, og så tegner han de ut på skjermen, men før han tegner de på skjermen, så skalerer han de. Og det gjør at internt, når jeg holder på med disse objektene, så har jeg eksakte verdier, akkurat som brukeren oppgitt de, på millimeteren rett. Men så når jeg tegner ut, kan de flytte seg et hakk, på grunn av skaleringen. Sånt. Så har du løst de to tingene. Jeg burde jo tenkt meg om på forhånd, men mye av disse her programmene er sånne ideer jeg får, og så tenker jeg, faen, det er en jævla god idé, jeg bare snakket med de her folkene i forrige uke, tenkte jeg, det her kan jeg lage. Og så setter jeg i gang, uten å sette meg ned og tenke. Sant? Har du tenkt først, så har du sluppet og programmert to ganger. Men så viser det seg at det å endre struktur, det tar ikke lang tid. Nei. Så jeg kom nesten i mål nå, det begynte å virke nå, 10 over 10. Så klokken 1 i dag så virker det igjen. Og det er litt sånn når du skriver artikler, til og med bøker, du kan skrive en hel bok, eller en hovedoppgave, en bacheloroppgave, og så helt på slutten, nesten når du tror at du er helt i boks, du har rettet de siste punktene, men alt er fin, tenker du, nei, det er ingen god struktur her. Og tenker du, det kommer til å bli en forferdelig jobb å restrukturere. Men det kan man godt tenke, men det er feil, for det viser seg at du kan, altså jeg har tatt bøker og så snudd opp ned på nesten alt, ny kapittelrekkefølge, det som jeg sa på slutten, sa jeg begynner som sånne ting, og du hiver det rundt, og det er et kaos, men i løpet av etter kort tid, 2-3 dager på en hel bok, så har du en ryddig bok igjen. For det er stort sett de samme tekstene bruker, de samme avsnittene, sant? Og her også, så var det bare å konvertere og gjøre mye med sånn change all. Alle steder jeg hadde brukt sånn Mi Controls, så skal jeg nå referere til objekter i stedet for, sant? Så det kan være lurt å tenke litt på strukturen, men ofte må vi restrukturere. Men det som var hovedpoenget mitt, og det startet bisetningen, var at når du holder på med det her, så har ikke du tid å bry deg om detaljer som at tabeller ikke forsvinner når du trykker delete på dem. Altså. Og da blir du opphengt i det, og som du har løst det problemet som er sikkert løsbart, så har du glemt hva du holder på med, og så må du begynne helt på nytt igjen. Hva skal vi ha? Vi skal jo ha disse studentene, eller elevene våre, er det vel, fordi at vi regner med studenter kan det her. Så skal vi skrive navnet ditt her. Vi skal være litt liksom sånn hyggelig da, siden det her er for elever ned til 6-årsalderen. Men egentlig så er det mye bedre å skrive navn.
Og heldigvis, det som har skjedd i databehandling de årene jeg holder på, og det er mange nå, det at man har sluttet med sånn dill, god dag og god kveld og hallo og hvordan har du det i dag, det er bare noe sånn tull. Det har vi sluttet med. Fordi at det er tross alt en datamaskin. Navn. Da har vi navnet. Yes. Og når han har gitt navnet, så lager vi første regnestykke. Så vi har en event. After update. Jeg tror det her skulle virke. Yes. Men så skal vi lese inn disse tallbegrensningene, og nå skal vi gjøre det. Vi kan gjøre det nå, selvfølgelig. Men det er nok lurt å gjøre det, gå på form her, og så nytter load. Det er ingen dum funksjon. Den starter når skjemaet lades. Det kan være fordel å lese inn disse her tabellen her. Hvorfor det? Jo, tilfellet at denne tabellen ikke finnes eller det er feil, så slipper denne stakkars eleven å gi navnet sitt og så få feil. Så vi leser inn her. Dim. Ja, og hvor skal vi lese det inn? Jo, selvfølgelig til en global variabel. Private type regneart type. Ha, nå klarte å skrive det rett. Og da har vi regneart som en string. Og vi har minste som en integer. Og største, ja, altså en... Det kan hende noen av disse glupe elevene har lyst til å operere med store tall. Ja. Da har vi endetype, da har vi gjort den jobben, og så må vi ha R-greie. Hvorfor det? Jo, fordi vi har mer enn en. Regneart. Og da vet vi at det er... Nei. Vi lar det være dynamisk. For det kunne jo hende de skulle innføre noe nytt. Men det kan det egentlig ikke være. Hva er det? Nei. Kvadratrot og sånne ting, men da må vi legge det inn i programmet likevel. Nei, så det der er... Vi skriver 1 til 4 her vi. Det er helt definert i programmet at vi, dette programmet virker bare for 4 regndata. Det er greit nok at vi kan legge inn kvadratrot, men da må vi inn og endre programmet og takle det. Så vi kan like å skrive 4 der. Og hvis dere var helt kunst antall regnearter s integer lik 4, da er vi helt perfekt. Ok, så når vi lager sånne program så har vi 3 muligheter. Vi kan være dynamisk. Så har vi gjort med å ride dem og sånne ting, og det er en veldig god idé når du ikke vet hvor mange du har. Her vet vi at vi har 4, da kan vi legge inn som en konstant. Fordel er at hvis du skal legge inn den 5. regnearten, så vet du at du bare skal endre her. Pluss ned i programmet selvfølgelig. For noen ting kan vi hente inn fra en tabell. Så nedlager disse datasystemene på firmaene, så veldig mange ting, firmanavn, telefonnummer, organisasjonsnummer og adresse, henter vi selvfølgelig fra tabeller. For da kan firma endre på det uten å ringe meg for å si, du, vi har fått nytt telefonnummer, kan ikke du komme og fikse programmet? For noen år siden så endret de momsen, for i moms her i Norge var det noe sånn 17% på alt punktum. En gang i tiden. 20 var det kanskje, ja. Og helt frem til 1995 eller noe sånt. Og så endret de da. Hva måtte mange gjøre da? De måtte gå gjennom masse program og finne ut hvor det var stod 20%, men 20 kunne bety mye. Sant? Det var ikke nødvendigvis prosentsats. Så hadde de kunnet programmere, de som lagde programmet, så hadde de sagt MBA lik 20.
Men selvfølgelig, hvis de hadde vært flinke programmerere, så hadde de lagt i en tabell, der stod det NVA 20. Og så må kunne de da bare endre til tabell, sant? I stedet for å bruke masse ressurser på å rette opp i gamle program. Problemet var COBOL-programmet, ingen kunne programmere COBOL. Så de brukte millioner på det der, som var selvfølgelig fordi at en eller annen idiot ikke hadde gjort det fornuftig fra første stund. Du kan si, vel, i gamle dager hadde du begrenset diskplass, du kunne ikke lese så mye fra fil, men i hvert fall en konstant i programmet. Men alle programspråk har hatt mulighet til konstanter helt fra tidenes morgen. Men så er det selvfølgelig problemet at det neste som skjer er at de får forskjellig moms på forskjellige ting. Sant? 8% på transport, det er 12% på noen matvarer, og så er det 25% på andre ting. Det jeg har gjort i de programmene mine, jeg har lav, middels, høy moms. Og så for hver utgiftstype så er det sagt om dette er lav, middels eller høy. Men prosentene kan jo da endre. Så hvis de endrer fra 8 til 9, så er det å endre i en tabell. Men hvis de innfører en ny kategori, sant? Sjokolademoms på 17,4%, da må jeg kunne finne ut hva er det som er sjokolade i mitt system, sant? Og så må jeg fikse programmet. Men i hvert fall konstant, så egentlig skal ikke det forekomme tall inn i et program. Bortsett fra i noen unntak, 7 dager i uken, sant? Det skal du få lov til å ha som et tall. Det er ikke sikkert det endrer seg, i hvert fall ikke så lenge programmet går. Men det er veldig mange andre ting du ikke skal ha som tall. Ok, nå har vi definert strukturen vår. Det har vi gjort før. Og når dere sitter på eksamen og lurer på om det heter type private eller private type, så gir blaffen i det. Det blir absolutt, så lenge jeg forstår at det er en typedeklarasjon, så er det null trekk. Ingenting. Det er ikke engang vurderes engang. For du ser at jeg har også problemer med å få de her rett. Om jeg skriver, av og til skriver jeg end regneark-type her i stedet for type. Av og til skriver jeg bare end. Det har ingen betydning. Men jeg må forstå at dere definerer en type. Array har vi brukt mye. Og poenget her er at her oppretter jeg 4 av den med en setning. Når jeg sier et eller annet som string, så har jeg opprettet 1 av den. En string, et rekordsett. En integer. Men her har jeg altså opprettet 4 stykker med en setning. Jeg kunne selvfølgelig kalt det regneart 1, som regneart type, regneart 2, og så videre. Men problemet med det, da må jeg henvise til hver av de nede i programmet. Nå er det så genialt at hvis jeg skal vite, jeg må selvfølgelig fortelle hvilken regneart jeg snakker om, 1, 2, 3 eller 4, men oppgi i parentes her hvem jeg snakker om. Og det er poenget med array. En mye enklere deklarasjon. Nå er det her 4, sant? Ok, du kunne jo unngått det å skrive 1 og 1, men hva hvis den var 1000? Du kan ikke lage 1000 deklarasjoner. Så du sparer her, men vi sparer også nede i programmet. Ok, da skal vi lese inn, og det gjør vi her. Select hele dritten from regneart. Yes. Ikke mer enn det. Set standard set lik vår database sitt open record set ting SQL det standard set ja du while not under file yes og hva var det vi skulle lese? Jo, da ser vi at antall er lik antall pluss 1, og så må vi sette antall lik 0 før vi starter. Men nå er antall lik 1. Men da sier vi regneart. Nå trenger ikke vi iridium og sånne ting, for de er allerede eksisterende. De opprettet jeg her, de 4 stykkene. Og nå ser jeg mer regneart antall. Det er for å spare litt skriving. Og så hadde vi regneart er lik fra fil. Vi vil at minste skal være lik minste fra fil.
Her har vi holdt på gjort mange ganger før, men selvfølgelig, det er litt forvirrende kanskje at jeg opererer med samme navn på høyre og venstre side her. Ja, og så må vi en vid. Og så må vi alltid huske å move next, eller så går det oss ille. Loop. Og så tar jeg resten av garnityren her, close and vid. Yes, hva har jeg gjort her? Vid regnark antall, det betyr at alle steder står punktum inne her, så vil det egentlig som om det står regneart av antall foran her. Og i første tilfelle antall 1, så er det regneart av 1, den første, får nå regneart, ja, fra fil. Så jeg har brukt samme navn i fil som variable, og det er bare lurt. Ellers får du problemer med å finne på mange navn. Jeg håper at du har gjort det i hvert fall. Så dette her, er, ja, bortsett fra at nå går det selvfølgelig i dass, for jeg har to vidder inn i vannet, og den... Det er veldig synd at ikke VBA takler det. Hvis jeg kompilerer den her nå, så får jeg kritikk. Han liker ikke den. Det er veldig synd, for det er fullt mulig at to vidder inni hverandre, i hvert fall. Sant? For dette er punktet, vi viser jo til rekorden, og utropstegnet viser til fil, så det er ikke noe problem. Men hvis jeg det debugger her nå, ja, den er ikke definert. Jeg får det kanskje feil når jeg først kjører, jeg. Kompiltemperatur, ja. Qualify must be collection. Nå er jeg forvirret. Så jeg har ikke lov at to vidder inn i vann, og det er stadig vekk et problem for meg. Da må vi bare ta vekk den her. Og så må vi bare kvalifisere, sant? Da ser dere i hvert fall hva hensikten med vilsetningen er. Jeg blir litt lei å skrive det her så mange ganger. Ikke blir det pent heller, men mye penere enn sånn det var før. Jeg tror det forsvant igjen, ja. Det går litt for fort i svingene her. Der, og så tar jeg den. Og så skift tabulator. Sånn tilbake igjen. Yes, men da skulle det her være greit. Da har vi fått lest inn den. Og så... Ja, den går til den. Ja. Punktum går normalt til en rekord, men utropstegnet punktum er på sånne close og E og F. Men det går et spørsmål. Så her har vi litt sånn i tvil. Hvis jeg hadde hatt en noe sett move next inn i rekorden min, så ville det gå med ille da. Så det var kanskje derfor de har valgt å gjøre det sånn. Yes. Da går vi tilbake til programmet vårt. Jeg mente vi hadde en update-event her. Og nå har Jøken gitt et navn. Og det navnet kan jo bare stå der. Vi trenger jo ikke gjøre noe med det, men vi skal lage et regnestykke. Og da får vi denne random. Men vi må lage regnestykket her. Skal vi se. Vi har en... vi kan jo operere med store bokstaver, sånn det ser det flott ut, skal vi se. Det har jo visst poeng. Vi kjører på... Ja. Skal være plass til å vise en del tall. Så kan vi her si hva slags tekstretning vi skal ha, men jeg sier right på den, sånn den kommer bort til høyre. Og så skal jeg ha et pluss- og minustegn. Det som er min operator... Vent litt. Glem den der. Glem den. Jeg tar selvfølgelig kopi. Ctrl-CV. Ja. Og der skal vi ha plass til 1. Og så tar vi en kopi en gang til. Den, da tar vi en kopi 2 ganger til,
Og her skal vi skrive... Ja. Likhetstegn. Vi kan jo dytte det inn. Her. Og så har vi den siste verdien vår her, resultatet. Den skal hete verdi 1. Den skal hete operator. Fint ord for pluss minus. Den skal hete verdi 2. Den skal hete er lik. Og den skal hete R. Yes, og så skal vi ha de her på linje, for det fikk vi sikkert ikke inn. Arrange line. Se hvor flinke jeg er blitt i dette her. Topp. Ja, da er de på linje. Egentlig skulle de her være usynlige til han har gitt navnet sitt. Så vi kan gjøre sånn. Format, visible, usynlig. Da kan vi gå tilbake til koden. Ok. Jeg trenger noen verdier i hurtiglageret. Ja. Nei, vi kan bruke V1, V2. Jeg tror ikke det er i tekstboksen også. Jo, de heter, nei, de heter ikke tekst. De heter V1, V2. Jeg bare... Skal vi se, det første vi skal gjøre er å finne en V1-verdi. Finn verdier. Ok. Call. Jeg tror det var sånn. Call randomize. Uten den så vil alle regnestykkene bli like hver gang vi kjører programmet. Altså rekkefølgen. Ha, det gikk bra. Og så må vi ha en verdi mellom 1 og 4. Velg operator, for nå kan vi velge pluss, minus, gange, dele. Og husker dere den formelen? Det var, skal vi se, det var RND. Det var tall mellom 0 og 1. Hvis vi tok en int, den forkorter ned. Hvis det er 2,5, så blir det 2. Hvis 2,9, blir det 2. Hvis det er 3,0, blir det 3. Så nå har vi fått et tall som er... Så må vi gange... Ja, vi skal ha tall mellom 1 og 4, så vi må gange med 4. Og så må vi legge til 1. Ha. Ikke trenger den parentesen der. Yes. Nå får vi, har vi altså valgt et tilfeldig tall mellom 1 og 4. Og hva skal jeg bruke det til? Jo. Jeg har jo et array som går fra 1 til 4, med 4 forskjellige regnearter. Så er det 1, så velger jeg den første, er det 2, velger andre, er det 3, velger jeg 3, er det 4, velger jeg 4, så enkelt. Så nå får jeg et tilfeldig valg av regneoperator. Så noen elever vil få gange inn først, noen vil få pluss først, noen vil få minus først. Ja, så har vi nå valgt operator, og nå skal vi velge V1. Og da skriver vi en her, den er lik. Og det skal være et tilfeldig tall. Så vi kopierer den der. Jeg tror ikke jeg trenger den C-enten, skjønner du? Men vi skal ikke ha 4. Da tror jeg gjør sånn. Da bruker jeg den vidden igjen. Vid, regnart, og valg. Da har jeg fått den enten den første, andre, tredje eller fjerde. Vi skal ha et tall som ligger mellom minste og største.
Det her, vet du hva? Jeg er ikke sikker på om det her blir helt rett. Men jeg bare gjør det sånn. Og så fikser jeg heller etterpå. Hvis jeg ikke er fornøyd med resultatet. Ja. Egentlig det her V2-det her. Neida, vi kaller det V1. Og så skal V2 genereres på samme måten. Men if da skulle vi gjøre noe spesielt hvis det er divisjon. Da sier vi at, hva var det jeg sa? Da har... ja, det var R var den siste. Hva skal vi si? Det var... Da sier jeg at V2... Vi vet ikke V1, men V2 er V... V3 er V1, sier vi. V3 er lik V1, og resultat, men det skal ikke vi si, vi bare husker det, er lik da. Ja, og V3. Nei, jeg husker bare den som... jeg skal kalle den resultatet. Og så må jeg ha yes, det er resultatet vårt. Og normalt yes, da er resultat lik V1 og skal vi se, er lik V1, og V1 er da lik resultat ganget med V2. Yes, det blir bra. Sånn. Og vi andre regner akkurat, vi skal få se etterpå hvordan det går her. Else if, vi gjør pluss. Ja, hvis du ikke ser alltid resultatet, ja. Da er resultatet gikk V1 pluss V2. Ha. Jeg trenger ikke regne ut selv. Det gjør visst jo basic for meg. Men så gjør vi det pluss. Vi er enige i den, sant? Else if regnat, og da liker vi minus, i så fall så er resultat lik V1 minus V2. Else, ja, det er jo bare en mulighet, det er ganging, men vet du hva jeg skriver? Fordi at tilfellet er når han skulle finne på å legge inn en ekstra regnark, så slipper jeg å rote med den i hvert fall. Og se litt mer på dokumentasjonen. Ja, du kan til og med gi en feilmelding her da. Da har vi både fått en testgreie og en dokumentasjon. Ja, så må vi legge inn likhetstegnet. Det kan vi, for det, ja, men det kan vi gjøre etterpå. Nå skal vi se, vi har lagt inn opp, må vi legge inn. Vi må legge inn operator. Den heter
Og så, hva kalte jeg denne likhetstegnsaken? Alik? Sånn. Ja. Altså, jeg kunne jo brukt en konstant da, men det er greit å ha tekstbok, så vil det bli alt på like linje. Hvis han heter alik, jo han heter alik, hvis jeg stod bort, da kom det stod bort, da var det et tegn på at jeg har skrevet det rett. Det er bare en ting vi mangler, vi må gjøre det synlige det her, ved en visible. True. V2 visible er lik true. Ops, sånn visible. Ops, litt for kjapp. Lik true. Og så var det er lik. Og så må vi skrive R. Det var da eleven skal taste inn svaret er lik tru. Da har vi vel gjort det vi skal gjøre en vid. Ja, den kunne stått litt lenger oppe, for vi har jo ikke noe. Ikke det at det gjør noe. Men vi er ferdig her med vidden. Da er alt besynlig. Og nå kan eleven taste inn et resultat, men det gir noe vi blaffen i nå. Vi har i hvert fall fått ut regnestykket. Så kan vi ta det etterpå. De bøy. Valg opp, jeg mente det. Da ser du, det er lett å... Yes, da ser du som virker. Save, save, save. Matte. OK. Da går vi helt ut. Ja, hvor er formene mine nå da? Kan ikke se tabeller og formler. Der fikk jeg begge to. Herregud, hvor mye mas. Navn. Kai. Ha! 80 delt på 16. Den var vrien. Den var vrien. Men vi sjekker ikke på noe resultat. Så vi kan skrive 4 her vi, og det går helt bra. Vi må se på resten at den bør kanskje justeres. Den bør justeres den veien, og den bør justeres den veien. Så det kan vi jo fikse. De var veldig brine oppgaver. Ja. Skal vi se. Text align. Left. Text align på den. Center. Text align på den. Center. Og lik. Ja. Text align. Left på den. Da blir det veldig flott. Men det vi ikke har gjort, vi har ikke sjekket om svaret er rett. Da må vi ha en after update på den. Sjekk at resultatet er rett. Ok, hva er resultatet? Ja, vi har allerede regnet ut. Det ligger her. Resultat, resultat, resultat. Yes. Hva? Ja. Ja. Ok. If R er lik resultat, den. Og vi må definere poeng, og det gjør vi helt oppi her, siden vi har...
Ja, det er jo kanskje ikke nødvendig å ha det. I dag er det heller som en boks i programmet. Ja, vi tar det her, så har vi akkurat gjort det. Vi lager en liten boks med poeng. Men jeg står i den... Ja. Ja, kanskje vi skal oppgave nummeret? Jeg bare kopierer i vei. Her er selvfølgelig mange muligheter å forbedre layouten på det her. Den kan vi kalle for tekstpoeng. Den kan vi kalle for tekstnummer. Og så går vi inn i koden vår. Og da kan vi bare telle opp tekstpoeng med 1. Det skulle gå bra. Og hvis du ikke hadde rett, else tillater meg å bare kopiere, det går fortere. Galt svar. Du får 0 poeng. Sånn, da har vi ordnet den. Men vi må, når vi starter på denne her... Before update, after skal det være. Vi må gi poeng lik 0. Og så er det... Ja! Nå skal vi gi neste oppgave. Nå har vi bare gitt én oppgave, sant? Han trykker jo ikke en sånn boks, vel? Nei, ingen boks her. Men, trykker du sånn call message box? Jo, men det han gjør er at han gir svaret her. Ja, og så får han message box, ikke sant? Ja, og etter message boxen, ja. Så kan vi legge inn... ja. Men da tar jeg alt det her. Ikke den. Alt som hadde med oppgave å gjøre, la jeg ut i denne prosedyren. Private sub. Jeg skrev dessverre feil der. Da har vi en egen funksjon, lag oppgave, og så kan vi kalle den nedi her. Og sånn programmerer vi ofte. Vi tror vi trenger ting bare en gang. Og så går det en stund og tenker vi trenger et sted til. Og så kaller vi den her også. Men vi må telle opp antall, ellers så fortsetter vi evighet. Elevene blir gode i matematikk, men sulter ihjel, så det er ikke bra for oss. Private nummer s integer. Og første gangen, da sier vi at vi kan si det allerede her. Nei,
fordi at det kan være flere som bruker det samme og oppgir et nytt navn, så hver gang de oppgir navnet sitt, så sier vi at poeng er lik 0 og nummer er lik 0. Og så må vi, når vi lager en oppgave, så teller vi opp den med 1. Kalte det nummer, eller kalte det tekstnummer, kanskje. Forresten, vi trenger jo ikke telle. Jeg har jo det der, så hvorfor lager jeg en egen? Det er bare tull. Tekstnummer, da kan vi bare definere vekk denne nummeren på toppen der, vi trenger ikke den. Og så må jeg bare huske der jeg sa nummer, må jeg skrive at tekstnummer er lik 0. Så hver gang vi oppgaver, så teller vi opp antall oppgaver med 1, og så må vi si her if tekstnummer er mindre enn 10, igjen, kunst, antall oppgaver, as integralik 10, for det er det vi har fått beskjed om, at vi skal ha 10 oppgaver. Men hvis de vil ha S som kan gi 20 oppgaver, så sier vi yes, det kan vi gjøre, det tar en uke, og koster 10 000 kroner, men det kan vi fikse. Og så går vi opp og så endrer vi den verdien der fra 10 til 20, og så sender vi faktura etter en uke. Yes! Og så her skal vi skrive vurdering. Og så kan vi debugge denne her og styre med denne her fra klokken 5:05. Dermed søker det nesten, så det bare blir 5 minutter i neste biten.